God jul, folkens, og velkommen til den siste episoden av julekalenderen på FIFA 19. Dette har vært en veldig fin reise med mye packluck som har gått både opp og ned, men uansett så konkluderer vi at dette her har vært en fin reise med god respons fra dere. Uansett så har vi da noen siste pakke å åpne, og sist men ikke minst så skal vi sette sammen laget, og kanskje vi også må discarde hvis vi ikke vinner en kamp. Og ja, jeg kommer også til å dele ut premien i denne videoen. Uansett så tenker jeg vi starter med pakkene vi. Så yes, julaften, tre pakker igjen, jeg starter med 35k, og jeg er veldig spent på å se om vi kan få walkout i dag. Vi får det ikke i første pakke, men kan det være en board? Det er i hvert fall en board, ser det ut som. Der har vi den, ok. Vi får faktisk en keeper, er det en pick for da? Ok, vi får ikke bruk for den. Kan være dobbelt 83 da, en Kondogbia på 82 rating kanskje? Ok, det er det absolutt ikke noe bra duplicates da, tvile. Ok, vi får en Savage også. Vi kjører videre på med 45k bakka. Nå har jeg veldig lyst på noe bra, det er ikke walkout. Men det er i hvert fall en board, så kan det være noe decent. Engelsk igjen, HB. Yes, vi får en Kyle Walker! Det der er faktisk glimrende. Veldig spent på å se verdien hans nå. Siden det futt med, så har han da gått litt ned verdi. Men likevel så koster han sånn, ja, litt under 70k. Noe som er veldig bra. Fordi forrige gang så pekket han for 100k. Men det var veldig lenge siden. Nå venter siste pakke for hele serien. Det er en 50k pakke. Og som jeg sa i går og i dag, så håper jeg på en walkout. Nei, det er ikke walkout, come on da. Ja, i hvert fall board, 85 rating da, nå vil jeg ha noe bra. Spiss, Lacazette igjen. Han har vi fått før, jeg husker ikke om det var høyest rate da spillet for da. Ja, uansett så tror jeg tar med Kyle Walker videre. Det er en forsvarer i en egen klasse. Så yes, Kyle Walker var egentlig veldig, veldig bra. Jeg kom ikke på dette her når jeg åpnet selve pakka. Men Kyle Walker gir da en perfect link til Sterling, så det er mulig å danne en sånn veldig god link på høyre siden. Så yes, nå har vi da åpnet de siste pakkene, og sånn her ser den endelige oversikten ut for julekalenderen på FIFA 19. Jeg må filme denne videoen litt før julaften, for at de er bortreist når dere ser denne videoen. Så hvis det var noen som tippet Kyle Walker, så legger jeg det på skjermen her. Det er absolutt ikke sikkert, fordi at det kan jeg ikke vite nå. Man fikk en mail. Sånn her ser det endelig laget ut. Vi har da egentlig laget en hybrid mellom PL. Vi har da også en La Liga Santander-spiller, og så har vi da resten Calcio A. Fikk da dessverre ikke plass til Umtiti i startelveren, men jeg kommer til å bytte han inn etter hvert for Marcano. Ellers så er det sikkert en del som reagerer på at ikke bruker informant Sukic eller Degas Costa. Det har egentlig sammenheng med at jeg kommer til å spille med Lacazette på topp in-game, som jeg kan vise hvordan jeg skal spille etterhvert. Og så vil jeg ha innoverkant med Badiao som har bedre skudd. Siden jeg har testet Douglas Costa veldig mange andre ganger før, blant annet mye på Road to Glory, der har jeg spilt sånn 80 kamper med den, så velger jeg da å prøve noe nytt, Badiao, altså vi får se. Ellers kommer jeg også etterhvert til å bytte ut en sånn side, spørs hvordan pacen er, fordi at den ser ikke så veldig bra ut så langt. Matuidi, det er en maskin der, så jeg satser på at han står for en del av de taklingene. Så ellers så ser laget sånn her ut, jeg kommer til å bruke en del supersubs etterhvert. Falcao tipper ikke jeg kommer til å bytte inn, ja. Så nå går vi inn i Custom Tactics og hvordan jeg kommer til å spille kampen. Så fra første spillemut så endrer jeg da til 4-2-3-1-formasjonen med sånn her i taktikka. Har egentlig akkurat samme oppsett som jeg har på de andre lagene mine. Dette er da sånn jeg spiller in-game med Beneder bak Lacazette. Og så har vi da instrukser, det er egentlig helt det samme som den videoen jeg lagde for noen dager siden. Vi har da kommet deg bak og ligge under angrep. Vi har det løp fritt. Dekk midten, Matuidi. Hold igjen og dekk midten på en sånn si. Og på Kyle Walker så har jeg ikke holdt igjen under angrep fordi at han er så rask. Og kan bidra godt offensivt. Golan er også god offensivt, men kan liksom ikke ha for offensiv bekka, så jeg velger å sette han på hold igjen under angrep. Så da, folkens, da tenker jeg egentlig klar for å gå inn i en kamp om det skal lage. Jeg vurderte da først og fremst Division Rivals som stedet der jeg skulle spille kampen, men først og fremst så har jeg da ikke filmen for Champions-videoen, så derfor så blir det litt feil å gå inn og bare inkassere belønningene nå. En annen grunn også, det er hvis det blir uavgjort til 90 minutter, så blir det ikke ekstra mange av. Og da blir det litt kjedelig hvis det blir uavgjort, for da vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Så derfor går jeg inn i en online enkeltkamp. Kan fortsatt være ganske tøff motstand i online enkeltkamp, spørs hvem jeg kommer opp mot. Men her så kan jeg møte motstandere som har veldig lyst på Martinez, og er litt sånn
ja, på vippen til å være en liten tryhard. Så jeg er veldig spent på å se om vi faktisk møter opp mot et MLS-lag. Det er fortsatt veldig mange som har gjort Martinez. Det har jeg også. Jeg lagde ikke video på det, men uansett, så dette her hovedfokuset for dagen. Så jeg satser på at de kommer opp mot overkommelig motstand. Ja, så har vi da litt problem med å finne motstandere i hvert fall. Skal vi se noe her da. Motstanderen har, ja, akkurat det jeg tippet. Det er et MLS-lag som er, ja, fullt MLS-spillere, så dette her blir spennende. Har nok sannsynligvis noen supersøv der. Så ja, vi får se. Ja, nå pauser allerede, skal nok bytte. Men uansett så blir dette her første kampen min på FIFA 19. At de faktisk spiller en live commentary. Så jeg håper da ikke det skal distrahere meg fra å prestere bra da. Ok, kom an, det neder med en gang. Der da! Åh, se Matuidi! Matuidi! Åh, ok, han flytter keeperen. Dette her kommer til å bli tøft. Ok, beneder. Der da! Yes! Ta den med en gang! Der har vi 1-0-målet. Beneder, altså, fantastisk spiller. Hadde han på Road to Glory med Inform-versjon. Og der presterte han. Levert i høy klasse. Og det gjør han nå også. Kommer til å rage ut, eller skal han bare bytte? Tipper sist nevnte. Kom han av fokus. Ok, han har byttet en Royce. Wow. Douglas Costa også. Dette her kommer til å bli veldig tøft, for at vi har da sett at han kan flytte keeperen. Ok, han kjører... Ja. Han er god. Der da, kom han Lacazette. Kom han Lacazette. Raheem Sterling, kom han. Raheem. Oppe bak i stolpe. Ja, det var ikke meningen det. Nei! Åh, det var dårlig timing. Men, ja. Ok, få han inn på Nsonsi nå. Nsonsi! Yes! Nsonsi! Kåla det også. Deilig mål. Ok, 2-0 allerede. Steven Nsonsi. For en maskin det er, altså. Fått inn på Hazard. Ja. Han har da gjort noen offensive bytter for å si det sånn. Mamma boys. Må klarere den her. Almiro. Fantastisk Matuidi-maskin. Ok, folkens. Dette her skal vi holde. Dette her skal vi virkelig holde. Jeg har ikke lyst til å discarde spillere som... Jeg vet også, Ernie. Jeg må sikkert discarde benken også, så da går det en Titti som faktisk er i laget mitt også. Åh, fint. Fint spill. Kom an, Benny. Beneder. Sett den! Nei, det var grønn timing også. Han har Pfizer weak foot. Kjører kontering. Beneder, come on, ikke offside. Yes, Lacazette. Det var veldig ambisiøst. Ok, der står det pause, stillingen er 2-0. Jeg håper i hvert fall vi kan holde i andre omgang, men man vet aldri. Han her har byttet inn på Hazard, Royce og en spiller til. Men uansett så har vi dominert kampen, og jeg håper vi kan holde. Velge å smelle inn på en cheeky... Ja. Ok, der kom faktisk Rage-skuttet. Endte kampen, ja, på en måte jeg ikke hadde forventet. Uansett så fikk vi da omgangen til pause. Ganske gode sets på gutta her. Nsonsi er bare maskin, altså. Fikk målet Beneder på time finesse, og Nsonsi på corner. Og så har vi også en assist av Nsonsi også. Så jeg vil si at dette her var en virkelig gjennomført kamp. Uansett så hadde jeg vært han, så hadde jeg... Bytte han på litt mer defensivt fra start, for det manglet han virkelig. Og Setsa, som sagt, vi så på de pausa, de var dominerende. Dermed så ender det godt, og jeg håpte at jeg slapp av det skadelaget, og det trenger ikke heller. Det er en virkelig deilig følelse. Skal vi se da, vi har da, ja, masse informs, og andre sånne relativt høyere spillere. Vi har da blant annet en Kyle Walker som koster over 70k. Og dermed oppsummerer jeg egentlig en ganske gjennomført og bra kalender. Så nå er dere sikkert spent på premien. Så for det første kan vi da regne ut hvor mye FIFA points det blir. Vi kan da få opp regellista sånn at dere egentlig bare får en liten repetisjon på hvordan det fungerer. Så det første jeg kommer til å gjøre, det er å finne ut hvor mye FIFA points en heldig vinner får. Så det jeg har gjort nå, det er at jeg har plusset på alle likesa fra hver eneste episode frem til nå. Og så har jeg delt ut tallet på antall episoder, og svaret viser til slutt at det er 408 likes i gjennomsnitt. Kan være at det er litt annerledes når dere ser denne videoen, men uansett så tar jeg fra akkurat nå. Så det betyr at vi ikke nådde 12k FIFA points for 500 likes i gjennomsnitt, men 9,2k points. Nå er dere sikkert spent på å se hvem som vant. Ok, så måten jeg skal finne den heldige vinneren på, det er å først finne ut hvilken episode det skal være fra. Derfor har jeg Mac'en ved siden av meg her, så jeg skriver inn episode 1 til episode 24, og så skal jeg bare generere tall. Så det ble 23, noe som vil si at det er en konkurranse mellom alle som tipper riktig på den 23. luka. Så da har jeg skrevet inn alle som tipper riktig fra luke nummer 23 inn i et hjul, og nå gjenstår det å se
hvem av disse her som vinner. Så da er det egentlig bare å spinne det hjulet. Ok, det blir faktisk Theo Mikkelsen, så gratulerer så mye. Så takk i alle for at dere ville være med på kalenderen, og så håper dere likte den. Jeg håper også trekningen ble relativt fair, og så ønsker dere en god jul videre, og sist men ikke minst et godt nyttår. Neste år får vi se hva jeg gjør da, men det spørs. Uansett så er det veldig lenge til da, jeg ønsker at vi skal fokusere på jula nå. Så jeg håper alle har videre en veldig bra julaften. Og så igjen så håper dere likte denne videoen og hele serien. Legg en like, kommenter, og så snakkes vi senere. Ha det bra.